det var som sagt kanskje først og fremst åpen kirkegruppe som jeg var aktiv i en del år. Det var jo etter at kirkemødet i Den norske kirke da hadde gjort et vedtak om at en skulle sette i gang en dialogprosess mellom menigheter i Den norske kirke, egentlig på landsbasis da, og kristne homofile, om homofiles plass i kirka. For dette var jo før den kjønnsnøytrale ekteskapsloven ble vedtatt, og det var mens en diskuterte om homofile prester og kirkelig ansatte som levde i homofilt samliv da, kunne ha vigsla stillinger i kirka. Så det var jo ganske steile fronter og anstrengt. Litt, selvfølgelig litt avhengig av hvor i landet en befant seg. Det er klart at deler av kirka er jo mer liberale enn andre, ikke sant? Og en hadde jo Rosemarie Köhn, den første norske kvinnelige biskopen, og er jo den første kanskje kirkeleder på høyt plan som da gikk inn for å akseptere homofile som levde i samliv i kirkelige stillinger. Så det var på en måte bakteppet da, og så er jeg sammen med en annen person da, Bente Holskog, som også kom fra Kristiansand. Vi prøvde å sette dette i gang, og vi hadde på en måte to mål da. Det ene var jo også å lage et miljø for kristne homofile i Agder, eller i kanskje først og fremst i Kristiansandsområdet. Og også var det denne såkalte dialogprosessen da, som vi holdt på å si hadde lyst til å bidra til. Vi visste kanskje ikke helt hva vi gjorde. For det er klart at det var mye forskjellig erfaring. Og det var i mange menigheter stor skepsis. Jeg har jo hørt i ettertid at i disse menighetsrådene da, som var det vi ofte snakket med, så de nok for seg noen veldig spesielle personer som kom, ikke sant? Og veldig utrerte og outspoken og utagerende, for å bruke det ordet. Så jeg tror nok noen grudde seg til å møte oss. Men det gikk jo stort sett greit, og de møtte en såkalt alminnelig kvinne og en nok helt alminnelig mann. Så etter hvert så tror jeg nok at den som riktig gikk, at vi inviterte oss selv, holdt det på å si, til å snakke med representanter for ulike menigheter, og at, ja, at de senker skuldrene. Og det er klart at det er jo som i befolkningen ellers, ikke sant, at i kirkelige sammenhenger så er det jo selvfølgelig forskjellige mennesker en møter. Noen åpne, nysgjerrige, liberale, andre skeptiske, som sagt, veldig konservative, og litt sånn påtvunget, tror jeg, at de følte seg nok litt at dette var litt påtvunget de. Men det gikk stort sett greit, og det vi jo ikke fikk til da, sånn, når en ser tilbake på det, det var jo at vi klarte nok ikke å lage et miljø der mange kom og deltok fra homofile miljøer i Agder. Altså at vi traff nok ikke helt behovet, kan du si, blant homofile og lesbiske, eller transpersoner. For her i Agder tror jeg det mer har gått på et behov for noe sosialt, ikke sant? Et udeliv, tilbud om et udeliv, diskotek, kaféer. Det treffes uformelt.
Så jeg tror ikke Åpen kirkegruppe på en måte traff de behovene der som et alternativt sosialt miljø eller sånn. Så det var nok for meg og Bente, så ble det nok mer den mer politiske biten med å fronte homofile i kirka, kan du si, eller i Den norske kirke. Altså trossamfunnet utenfor den kristne, eller utenfor Den norske kirke, har jo ikke vært i kontakt med. Så det er jo det er klart at der tror jeg det er et stort stykke igjen å gå, både her i Agder og ellers i Norge. Så det er jo innenfor Den norske kirke at det er en enorm utvikling i positiv retning. Her i Kristiansandsområdet så er det jo først og fremst Domkirken menighet som har vært åpne og liberale og inkluderende. Den første regnbuemessa i forbindelse med Skeive dager, den var i Domkirka i Kristiansand. Og det er også helt på slutten av 1990-tallet. Og så ble det en tradisjon i forbindelse med Verdens aids-dag, for eksempel, så hadde vi solidaritetsgudstjeneste, og det tror jeg ikke er lenger, men i forbindelse med Skeive dager, som sagt, så er det alltid regnbuemessig eller skeiv gudstjeneste i Domkirka i Kristiansand. Så det er jo en viktig begivenhet, syns jeg, da. En viktig markering. Så jeg husker i forbindelse med den første gudstjenesten vi hadde, så veldig klart så var det jo altså, domprosten i Kristiansand var veldig skeptisk. han var jo det. Så jeg burde nyansere det litt, altså at det kom seg vel etter hvert, men han måtte konferere med kollegaer om de trodde at dette var tilrådelig, at vi var i domkirka. Så jeg må jo si det var jo en sterk opplevelse for meg nå i fjor høst i forbindelse med Skeive dager, da, at Den norske kirke da var med i paraden, og at en kunne gå ved siden av f.eks. domprosten og andre kirkelig ansatte i domkirken, ikke sant? At de deltok. Så det er jo en voldsom utvikling i forhold til utgangspunktet her med kirkelig ansatte som måtte tenke vel og lenge før de sa ja til at vi kunne være i domkirka. Og til å begynne med så var det jo også sånn at vi kunne ikke bruke prester som levde i homofilt samliv, som liturger eller forkynnere. Men jeg husker under den første gudstjenesten gjorde et lite kupp, da. Altså, vi ville egentlig ha en prest som heter Hilde Rås, da, fra Oslo. Som jo levde i partnerskap da, og jeg husker ikke helt tilknytninga hun hadde da. Jeg tror hun var vikarprest på i Hamar bispedømme, så vidt jeg husker. Men vi lurte litt inn bak veien. Hun var iallfall predikant, men ikke med kirkelige klær. Så det var jo sånt lite. Var vi litt ulydige. Så det er vel litt den sørlandske forsiktigheten som nok preger meg, ikke sant? At noen små skritt, og så blir det kanskje enda bedre etter hvert.